Leksjon 1. Musikalsk smak og medievalg. Hard rockmusikk appellerer til mange for sin energi og intensitet. Andre spesialiserer seg på countrymusikk og verner om historiefortelling og røtter. Noen foretrekker radiostasjoner som kuraterer kjente hits. Radioprogrammering gjenspeiler demografi og regional smak. Utfordrer algoritmer på streamingplattformer radioens lokale rolle? Algoritmer tilpasser spillelister, men kan lage ekkokamre. Vil kuraterte radioverter fortsatt gi menneskelig kontekst og kommentarer? Liveverter tilbyr lokale nyheter, intervjuer og spontane reaksjoner. Kan strømmetjenester og radio sameksistere ved å betjene forskjellige behov? De kan. Valg utvider tilgangen, samtidig som felles lytting bevares. Er det kontroversielt når streamingalgoritmer prioriterer fortjeneste fremfor mangfold? Profittmotiver kan begrense eksponeringen for nye eller nisjeartister. Motveier offentlige radiostasjoner kommersiell innflytelse? Offentlige kringkastere fremmer ofte kulturelt mangfold og pedagogisk innhold. Vil hardrock-samfunn danne sterke subkulturer rundt liveshow? Levende konserter og festivaler skaper intense fellesbånd og identitet. Verdsetter countrymusikktilhengere ekthet og fortellende kontinuitet? Countrypublikum kobler seg ofte til sanger om hverdagsliv og arv. Er regionale radiostasjoner avgjørende for å bevare lokale musikkscener? Lokale stasjoner forsterker samfunnskunstnere og opprettholder kulturelle økosystemer. Kan konsolidering av radioeierskap true lokale stemmer? Konsolidering kan homogenisere spillelister og redusere lokal programmering. Bør regulatorer vurdere mangfoldet av eierskap for å beskytte variasjon? Regulatoriske tiltak kan stimulere lokalt innhold og uavhengige stasjoner. Demokratiserer streamingdistribusjon for uavhengige artister? Streaming senker inngangsbarrierer, men krever promotering for å få trekkraft. Er det debatter om rettferdig kompensasjon fra streamingplattformer? Mange artister kritiserer lave utbetalinger per strøm og krever reform. Kan abonnementsnivåer og direkte fanstøtte forbedre artistinntektene? Fanfinansiering, varer og livearrangementer supplerer streaminginntektene. Vil radio forbli relevant for pendlere og tilfeldige lyttere? Radios brukervennlighet og kuraterte format holder den populær for daglige rutiner. Påvirker sjangerlojaliteter, sosiale identiteter og gruppetilknytning? Musikalske preferanser signaliserer ofte verdier, opplevelser og sosial tilhørighet. Kan det oppstå kontroverser når stasjoner merker sjangere for smalt? Stiv merking overser hybridformer og utviklende musikalske uttrykk. Bør programmerere inkludere utstillingsvinduer på tvers av sjangere for å utvide horisonten? Programmering på tvers av sjanger introduserer lyttere til nye lyder på en ansvarlig måte. Vil musikkopplæring i skolene påvirke langsiktig lyttemangfold? Tidlig eksponering dyrker takknemlighet for et bredt spekter av stiler og historier. Er festivaler viktige for å vise frem både mainstream og nisjeartister? Festivaler skaper oppdagelsesrom og genererer kulturelt momentum for kunstnere.
Kan dominansen av megafestivaler formørke lokale musikktradisjoner? Megaarrangementer kan overskygge lokale arenaer med mindre de er balansert av grasrotstøtte. Bør streamingtjenester forbedre oppdagelsesalgoritmer for å favorisere mangfold? Algoritmejusteringer kan fremme mindre kjente artister og redusere konsentrasjonen. Vil nye lydformater, for eksempel romlig lyd, endre lyttervaner? Nye formater kan forbedre fordypningen og påvirke produksjons- og ytelsesstiler. Er det etiske bekymringer for algoritmisk portvakt i musikk? Mangel på åpenhet og skjevhet i algoritmer reiser spørsmål om ansvarlighet. Bør lyttere oppfordres til å støtte artister direkte når det er mulig? Direkte støtte styrker kunstnerens levedyktighet og fremmer meningsfulle fanforhold. Kan radio og streaming samarbeide om salgsfremmende partnerskap? Samarbeid kan utvide rekkevidden samtidig som redaksjonell integritet opprettholdes. Vil podcaster og snakkeradio utfylle musikalsk programmering effektivt? Talt ordinnhold utdyper konteksten og engasjerer lyttere utover sanger. Er det viktig å fremheve underrepresenterte sjangre i mainstream media? Inkludering beriker kulturell samtale og gir muligheter for ulike kunstnere. Kan politiske inngrep balansere markedskreftene for å beskytte kulturell pluralitet? Gjennomtenkt politikk kan bevare allmennhetens interesse og ivareta kulturelle økosystemer. Er lyttervaner formet mer av bekvemmelighet eller av kulturelle verdier? Både bekvemmelighet og verdier samhandler for å forme musikalske forbruksmønstre. Vil yngre generasjoner blande sjangre mer flytende enn forgjengerne? Yngre lyttere omfavner ofte sjangerflyt og eklektiske personlige spillelister. Trenger radiostasjoner å innovere for å forbli konkurransedyktige og relevante? Innovasjon i formater, samfunnsengasjement og digital tilstedeværelse bidrar til å opprettholde radio. Bør musikkritikere og kuratorer ta til orde for både kvalitet og eksperimentering? Kuratorer kan kjempe for håndverk mens de oppmuntrer til eventyrlysten lytting. Kan kontrovers om kommersialisering av musikk føre til konstruktive reformer? Debatt kan motivere bransjeendringer som prioriterer kreativitet og rettferdighet. Vil pedagogisk innhold og musikkhistorie øke lytterens takknemlighet? Historisk kontekst utdyper forståelsen og fremmer kritiske lytteferdigheter. Bør plattformer avsløre hvordan de rangerer og anbefaler musikk til brukere? Åpenhet styrker lytterne og fremmer mer rettferdig oppdagelsespraksis. Kan hybride radioformater som inkluderer liveøkter og intervjuer tiltrekke abonnenter? Hybridformater gir verdi ved å kombinere kuratert musikk med eksklusivt menneskelig innhold. Vil samfunnsradio forbli et treningsfelt for fremtidige kringkastere og musikere? Samfunnsstasjoner pleier talent og opprettholder et levende lokalt kulturliv. Bør kunstnere diversifisere inntektsstrømmer for å redusere avhengigheten av enkeltplattformer? Diversifisering bygger motstandskraft og langsiktig bærekraft for skapere. Vil debatter om åndsverk tilpasse seg nye distribusjonsrealiteter? Juridiske rammer må utvikles for å balansere rettigheter, tilgang og godtgjørelse.
Er lidenskapelige argumenter om sjangerrenhet produktive eller begrensende? Lidenskap er verdifull, men stiv renhet kan kvele innovasjon og dialog. Tror du balansert diskurs og musikkforretningspraksis vil tiltrekke seere? Gjennomtenkt debatt, praktiske råd og virkelige eksempler fanger oppmerksomhet og utdanner. Jeg vil designe engasjerende episoder som sammenligner hardrock, country, radio og streaming, fremheve kontroverser, og utstyre elevene med klart ordforråd og respektfulle perspektiver. Leksjon 2. Rum- og brusritualet. Rom og brusvann høres enkelt nok ut. Hva er prosessen? Prosessen begynner med å velge en kvalitet rom og fersk brusvann. Bør man velge lys eller mørk rom for en klassisk blanding? Lys rom gir en renere, lysere profil, mens mørk rom gir dybde og krydder. Vil valget av rom endre balansen i drikken betydelig? Ja. Romkarakter endrer aroma, sødme og opplevd styrke. Bør glasset kjøles før tilberedning? Kjøling av glasset bevarer karbonering og forbedrer forfriskningen. Vil iskvaliteten ha betydning i den endelige drikken? Klar, hardis smelter sakte og opprettholder fortynningskontroll. Hvor mye rom skal helles for en standard servering? Et typisk mål er 1,5 til 2 gram rom. Bør brusvann tilsettes forsiktig for å bevare brusen? Å helle brus sakte over baksiden av en skje beskytter boblene. Vil omrøring være nødvendig etter å ha kombinert rom og brus? En lett omrøring fordeler smaker uten å flate ut karboneringen. Bør sitrus inkluderes for aromatisk løft? En vri eller kile lime lyser opp drikken og balanserer sødmen. Vil forvirret frukt eller urter skape en mer kompleks variasjon? Forvirret mynte eller sitrus kan gi friskhet, men endrer den klassiske enkelheten. Bør man vurdere forholdet mellom rom og brus for personlig smak? Juster forholdet gradvis for å finne den ideelle styrken og smaksbalansen. Vil bruk av smaksatt brus endre ektheten til cocktailen? Smaksatt brus introduserer distinkte profiler og flytter drikken bort fra den klassiske formen. Bør bitter tilsettes for subtil kompleksitet? En smule aromatiske bitter kan legge til nyanse uten å overmanne basen. Vil glassformen påvirke drikkeopplevelsen? Et highball-glass bevarer brus og fremhever visuell appell. Bør pynt være beskjedne for å opprettholde eleganse? Minimale pynt holder fokus på ånden og brusen. Vil risting av drikken gi en skummere tekstur? Risting med brus flater ut karbonering og frarådes derfor. Bør målingene være presise for konsistente resultater? Konsekvente tiltak gir forutsigbar kvalitet, spesielt for pedagogisk innhold. Vil temperaturkontroll av ingredienser påvirke resultatet? Kjølt rom og brus opprettholder sprøhet og forfriskende karakter. Bør kvaliteten på brusvann, inkludert mineralinnhold, noteres? Mineralsammensetning påvirker munnfølelsen og opplevd mineralitet i drikken. Vil trender mot håndverksmessig brus endre vanlig praksis?
Håndverksbrus utvider alternativene, men krever nøye sammenkobling med rom. Bør bartendere forklare herkomst og smaksnotater til lånere? Deling av herkomst utdanner forbrukerne og utdyper takknemligheten. Vil juridisk og sosialt ansvar bli diskutert når du presenterer cocktailer? Ansvarlig drikking og overholdelse av lovlig alder må vektlegges i hver leksjon. Bør mocktail-alternativer tilbys for alkoholfrie seere? Ikke-alkoholholdige versjoner respekterer inkludering og utvider publikums rekkevidde. Vil enkelheten med rom og brus gjøre det til en lærerfavoritt? Dens enkelhet tillater fokus på ordforråd, forhold og sensorisk beskrivelse for elevene. Bør kulturell kontekst av rom og dens opprinnelse inkluderes? Historisk kontekst beriker forståelsen av ånden og dens globale reiser. Vil det oppstå kontroverser fra glamoriserende alkohol i pedagogisk innhold? Sensitiv innramming og klare advarsler minimerer skade og respekterer forskjellige målgrupper. Bør paring med lette snacks foreslås for balansert forbruk? Enkle sammenkoblinger, som saltede nøtter eller sitrustapas, kompletterer drikken. Vil demonstrasjoner inkludere slow motion hell og nærbilder for visuelle elever? Visuelle teknikker engasjerer seerne og tydeliggjør forberedelsestrinn for språkelever. Bør uttale av nøkkelord som highball og muddle modelleres? Uttaleøvelse hjelper oppbevaring av ordforråd og taletillit. Vil sammenligninger med lignende drinker, som rom og cola, være lærerikt? Sammenligninger fremhever smaksforskjeller og sosiale oppfatninger av blandinger. Bør timing og tempo for demonstrasjonen være bevisst for elevens forståelse? Sakte, målte trinn med klare, korte setninger støtter forståelse og repetisjon. Vil sikkerhetsmerknader om drikking og transport av alkohol være inkludert? Sikkerhetsveiledning om forbruk og offentlige forskrifter må være eksplisitt. Bør seerengasjement inviteres gjennom foreslåtte forhold for å teste hjemme? Oppmuntrende eksperimentering fremmer aktiv læring og samfunnsdiskusjon. Vil trendende cocktailkultur og bærekraftstemaer bli tatt opp? Å diskutere bærekraftig brennevin og resirkulerbar emballasje stemmer overens med moderne bekymringer. Bør leksjonen oppmuntre til å søke lokal juridisk aldersinformasjon før du prøver oppskrifter? Bekreftelse av lokale lover beskytter seerne og modellerer ansvarlig oppførsel. Vil den endelige presentasjonen modellere et kort smaksskript for elever? Et kortfattet smaksskript lærer beskrivelser og høflig kommentar for sosiale omgivelser. Bør verten avklare at alkohol er valgfritt og gi et forfriskende brusalternativ? Eksplisitte alternativer sikrer inkludering og respekt for seere som ikke drikker. Vil demonstrasjoner legge vekt på rengjøring av glass og utstyr etter bruk? Riktig opprydding modeller ansvarlig gjestfrihet og kjøkkenhygiene. Bør segmentet avsluttes med en kort oppsummering av ordforråd og øvelsesinstruksjoner? En oppsummering forsterker begrepene og oppmuntrer til aktiv språkpraksis hjemme. Vil videoen inneholde bildetekster og en utskrivbar oppskrift på studiestøtte? Bildetekster og utskriftsmateriell hjelper forståelsen og imøtekommer ulike læringsstiler.
Bør kontroverser om alkoholmarkedsføring til unge publikum noteres? Å adressere etiske markedsføringsbekymringer viser ansvar og kritisk bevissthet. Vil fellesskapskommentarer bli moderert for å opprettholde respektfull diskusjon om alkohol? Gjennomtenkt moderering forhindrer skadelig markedsføring og beskytter yngre seere. Bør leksjonen invitere til tilbakemelding om smakspreferanser og kulturelle variasjoner? Tilbakemeldinger fra seere beriker innholdsutvikling og fremmer global utveksling. Vil du demonstrere både den klassiske metoden og et mocktail-alternativ? Å demonstrere både gir valg og modeller inkluderende ansvarlig presentasjon. Jeg vil presentere en klar, målt demonstrasjon av rom og brus, forklare variasjoner og sikkerhetshensyn, og tilby en alkoholfri versjon for inkluderende læring. Leksjon 3. Salting, lagring og bærekraftige sjømattradisjoner. De vasker dem og salter dem. Den saltede fisken lagres deretter i fat i dag. Saltning av fisk er en gammel konserveringsmetode som holder ut. Hvorfor brukes salting fortsatt i moderne matsystemer? Saltning reduserer vannaktiviteten og hemmer bakterievekst effektivt. Følger moderne produsenter tradisjonelle trinn nøyaktig? Mange blander tradisjon med moderne hygiene og kvalitetskontrollpraksis. Hvordan tilbereder produsenter fisk før salting? De renser, tarmer og noen ganger filetfisker for å sikre jevn salting. Er mengden salt kritisk for konservering og smak? Saltkonsentrasjon må balansere mikrobiell sikkerhet med smak. Behandles ulike fiskearter med forskjellige saltteknikker? Arter varierer i tekstur og oljeinnhold, noe som påvirker salttid og metode. Vil fatlagring forbli praktisk for storskala operasjoner? Tønner vedvarer for håndverks- og kulturprodukter, mens industritanker skalerer produksjonen. Påvirker fatlagring smak gjennom langsom modning? Tønnealdring kan konsentrere smaker og utvikle ønskelige teksturer over tid. Bør produsenter overvåke fuktighet og temperatur i lagringsområder? Kontrollerte miljøer forhindrer ødeleggelse og opprettholder jevn kvalitet. Er det kontroverser om mat med høyt natrium og folkehelse? Overdreven natriuminntak utgjør kardiovaskulær risiko og garanterer informert forbruk. Kan populariteten til salte fisk komme i konflikt med ernæringsretningslinjene? Å balansere tradisjon og helseopplæring hjelper forbrukerne å ta informerte valg. Vil merking og porsjonsveiledning redusere helseproblemer? Tydelige forslag til merking og servering støtter sunnere forbruksmønstre. Er miljøpåvirkningen av fiske relevant for saltfiskproduksjon? Bærekraftig innkjøp er avgjørende for å forhindre overfiske og habitatskader. Bør produsenter bruke sertifisert bærekraftig fiskeri der det er mulig? Sertifiseringer og sporbarhet styrker økologisk ansvar og forbrukertillit. Er små samfunn avhengige av salte fisk for kulturell identitet og økonomi? Mange kystsamfunn er avhengige av bevaringspraksis for levebrød og arv. Vil industrialisering true håndverksmessige saltherdende tradisjoner? Industrielt press kan marginalisere tradisjoner,
men noen tilpasser seg og finner nisjemarkeder. Kan gjenopplivning av håndverksmetoder bli en trendende gastronomisk bevegelse? Kulinarisk interesse for kulturminner skaper ofte etterspørsel etter autentisk produksjon. Er det etiske debatter om arbeidsforhold i fiskeforedling? Arbeidsforhold og rettferdig lønn er viktige bekymringer som krever tilsyn. Bør forbrukerne vurdere samfunnsansvar når de kjøper saltet fisk? Etisk forbruk inkluderer vurdering av miljø- og arbeidsstandarder. Vil teknologiske fremskritt redusere saltforbruket samtidig som sikkerheten bevares? Innovasjoner som høytrykksbehandling kan redusere saltbehovet og opprettholde sikkerheten. Kan reduserte natriumprodukter endre tradisjonelle smaksforventninger? Justering av oppskrifter kan endre smaksprofiler, noe som gir blandede reaksjoner blant forbrukerne. Bør pedagogisk innhold forklare både teknikk og helsekontekst? Balansert utdanning informerer både om kulinarisk forståelse og folkehelsebevissthet. Vil emballasjeinnovasjoner forlenge holdbarheten uten å gå på akkord med tradisjonen? Forbedret emballasje kan beskytte kvaliteten og redusere avfall, mens den respekterer teknikken. Er det lovlige standarder for saltherding og lagring i forskjellige land? Forskriftene varierer og tar sikte på å sikre matsikkerhet og nøyaktig merking for forbrukerne. Bør små produsenter få støtte for å oppfylle regulatoriske krav? Teknisk assistanse hjelper håndverkere å overholde loven og få tilgang til bredere markeder. Vil saltet fisk være med i populære kulinariske show og reiseinnhold? Visuelle, sanserike historier om kulturarvemat tiltrekker seg ofte stor interesse. Kan sensasjonelle skildringer risikere å misrepresentere kulturell betydning? Respektfull historiefortelling må unngå eksotisme og presentere kontekst med forsiktighet. Bør skapere inkludere oppskrifter og serveringsforslag for saltet fisk? Praktiske oppskrifter hjelper seerne å sette pris på smak og innlemme produkter på en ansvarlig måte. Vil demonstrasjoner av sikker hjemmekuringspraksis være kontroversielle? Hjemmeherding medfører sikkerhetsrisiko. Klare advarsler og streng veiledning er nødvendig. Bør innhold fremheve bærekraftige alternativer og moderasjon i forbruket? Å fremme moderasjon og bærekraft samsvarer kulinarisk lede med ansvar. Vil sporbarhetsfunksjoner og QR-koder øke forbrukernes tillit? Sporbarhet gir herkomst, fremmer tillit og støtter informerte valg. Er det kulturelle ritualer knyttet til salt- og lagringsprosessen? Mange samfunn observerer ritualer og sesongmønstre knyttet til bevaringsaktiviteter. Bør disse ritualene dokumenteres respektfullt for pedagogisk innhold? Respektfull dokumentasjon bevarer arv og hedrer samfunnets eierskap til praksis. Vil markedets etterspørsel etter saltet fisk forbli jevn eller svinge med helsetrender? Etterspørselen reagerer på kulinariske trender, helseveiledning og kulturell revitaliseringsinnsats. Kan fusjonskjøkken inkludere saltet fisk i nye, hypede oppskrifter? Kreative kokker blander ofte tradisjon med innovasjon og skaper trendy retter. Er det rom for kontrovers når kulinariske trender møter bærekraft og helseproblemer?
Kontrovers oppstår, men kan føre til konstruktiv dialog og forbedret praksis. Bør pedagogiske videoer inneholde korte ordforrådslister om herdingsteknikker? Ordforrådslister hjelper språkelever med å forstå tekniske termer og sammenhenger. Vil komparative demonstrasjoner av tradisjonelle og moderne metoder engasjere seerne? Sammenligninger side om side tilbyr visuell læring og utløser informert diskusjon. Bør leksjoner oppmuntre til respektfull smak og kulturell nysgjerrighet blant seerne? Respektfull smak fremmer takknemlighet uten tilegnelse eller respektløshet. Vil fremheving av fellesskapsstemmer legge til autentisitet og etisk dybde? Inkludering av lokale produsenter og eldste sikrer autentisitet og hederskompetanse. Bør innholdsskapere gi ressurser for bærekraftige kjøpsalternativer? Kobling til sertifiserte leverandører og utdanningsressurser styrker ansvarlig forbruk. Vil tema saltet fisk fortsette å inspirere til trendende pedagogisk innhold? Med gjennomtenkt innramming kan den forbli både kulturelt rik og mye engasjerende. Jeg vil presentere prosessen, legge vekt på sikkerhet og bærekraft, og hedre kulturelle tradisjoner mens jeg informerer og engasjerer elevene. Leksjon 4. Friske funn og shoppingmanerer. På salg og så veldig frisk ut. Perfekt, jeg vil legge det til i handelen min. Ferske råvarer på salg gjør planlagte måltider rimeligere. Hvilke varer fanget oppmerksomheten din først på markedet? Tomatene var levende og velduftende og signaliserte modenhet. Inspekterte du dem for fasthet og flekker? Jeg sjekket for en liten gave uten myke flekker eller sprekker. Vil du pare tomatene med andre sesongens grønnsaker? Sesongsammenkoblinger gir ofte bedre smak og lavere kostnader. Bør vi prioritere produkter med tydelig opprinnelse og etiketter? Etiketter hjelper til med å spore kvalitet, oppdrettspraksis og redusere usikkerhet. Vurderer du økologisk sertifisering når du handler på salg? Organiske valg betyr noe for noen, men budsjett og tilgjengelighet påvirker beslutninger. Vil lokale varer i sesongen ofte være ferskere enn importerte? Lokale varer reiser vanligvis mindre og beholder mer smak og næringsstoffer. Bør vi lukte urter og griner for å evaluere friskhet? Duftende, skarpe urter indikerer friskhet mer pålitelig enn utseende alene. Vil du velge bladgrønnsaker som føles faste og ikke slimete? Faste blader og lyse farger antyder nylig høsting og god lagring. Bør vi inspisere emballasjen for lekkasjer eller skadede tetninger? Intakt emballasje beskytter kvaliteten og reduserer risikoen for forurensning. Vil du sammenligne enhetspriser for å finne den beste verdien for pengene? Enhetspriser tydeliggjør kostnad per vekt og forhindrer misvisende kupp. Bør vi vurdere holdbarhet når vi velger varer på salg? Kortere holdbarhet betyr raskere bruk eller passende konserveringsplaner. Vil du planlegge måltider rundt forgjengelige varer for å unngå avfall? Måltidsplanlegging sikrer at ferskvarer konsumeres mens de er friske og deilige. Bør vi ta med gjenbrukbare poser og containere til markedet? Gjenbrukbare poser reduserer avfall og presenterer et ryddig ansvarlig bilde.
Vil høflige forhandlinger være akseptable hos noen leverandører? I mange markeder er respektfull forhandling en del av kulturen og kan gi besparelser. Bør vi lære enkle setninger for å spørre om pris og friskhet? Setninger som «Hvor friskt er dette?» og «Er dette lokalt?» legger til rette for tydelig kommunikasjon. Vil det å be om en liten smak være passende for frukt i noen markeder? Smaker er ofte tillatt når de tilbys, men be alltid først om å vise respekt. Bør vi unngå å kaste bort mat mens vi prøver på boder? Ansvarlig prøvetaking bevarer leverandørens lager og samfunnsvelvilje. Vil du se etter synlige skadedyr eller visne før du kjøper? Synlige problemer indikerer dårlig lagring og bør unngås for sikkerhets skyld. Bør vi skille rått kjøtt fra råvarer i handlekurven? Separering av gjenstander forhindrer krysskontaminering og bevarer matsikkerheten. Vil kaldkjedevarer kreve rask transport til kjøling? Forgjengelige kalde gjenstander må kjøles raskt for å forhindre ødeleggelse. Bør vi vurdere frosne alternativer når ferske alternativer er knappe? Frosne produkter kan beholde næringsstoffer og redusere avfall når fersk ikke er tilgjengelig. Vil lesing av utløpsdatoer på pakkede varer forhindre overraskelser? Datoer hjelper til med å planlegge forbruket og unngå å kjøpe varer nær utløpet ved et uhell. Bør vi støtte små lokale produsenter når det er mulig? Å støtte lokalbefolkningen styrker samfunnet og kan sikre sporbarhet. Vil du utarbeide en liste før du handler for å unngå impulskjøp? En liste fokuserer valg, styrer budsjett og reduserer tiden brukt på å surfe. Bør vi sette et beskjedent budsjett for godbiter eller overbærende varer? En liten godbit kan heve måltidene samtidig som de totale utgiftene holdes ansvarlige. Vil priskampanjer alltid bety bedre verdi? Kampanjer krever nøye sammenligning. Høy rabatt på overprisede varer er kanskje ikke et kupp. Bør vi se etter blåmerker under emballasjen ved å trykke forsiktig? Skånsom pressing kan avsløre skjulte blåmerker uten å skade gjenstanden. Vil sesongmessig overflod påvirke fremtidige kokeplaner og konserveringsmetoder? Overflod inviterer hermetisering, frysing og kreative oppskrifter for å utvide bruken. Bør vi vurdere samfunnsstøtte landbruk eller abonnementsbokser? CSA-programmer tilbyr pålitelige sesongprodukter og støtter lokale gårder direkte. Vil lære matkonserveringsteknikker redusere avfall og spare penger? Bevaringsferdigheter utvider friskheten og oppmuntrer til kreativ måltidsplanlegging. Bør vi spørre om kampanjegrenser eller mengdebegrensninger i kassen? Å vite grenser forhindrer skuffelse og respektere leverandørpolicyer. Vil vi sjekke kvitteringen vår for å bekrefte salgspriser og rabatter? Bekreftelse av kvitteringer forhindrer faktureringsfeil og sikrer rettferdige transaksjoner. Bør vi være høflige når vi tar opp prisavvik? Høflig kommunikasjon løser ofte problemer jevnt og bevarer gjensidig respekt. Vil det å bære små regninger og eksakte endringer bli verdsatt av noen leverandører? Nøyaktig endring gir raskere transaksjoner og er praktisk for markedsselgere. Bør vi unngå å fylle båsen mens andre kunder handler? Hensynsfull avstand gjør at leverandører kan betjene effektivt og reduserer stress.
Vil takk og et smil bygge rapport med vanlige selgere? Takknemlighet fremmer vennlige forhold og kan forbedre fremtidig service. Bør vi rapportere eventuelle matsikkerhetsproblemer til markedsledelsen høflig? Rapportering av bekymringer bidrar til å opprettholde standarder og beskytte samfunnet. Vil deling av oppskrifter som bruker salgsvarer være verdifullt for seerne? Oppskriftsdeling demonstrerer praktisk bruk og inspirerer budsjettvennlig matlaging. Bør innhold legge vekt på korte, formelle setninger for å hjelpe engelsklærere? Tydelige, konsise setninger hjelper elevene med å følge shoppingspråk og rutiner. Vil det være relevant å diskutere kontroverser som matmerking eller markedsføringstaktikk? Gjennomtenkt diskusjon om merking og markedsføring informerer forbrukerne og utløser dialog. Bør vi oppfordre seerne til å spørre leverandører om oppdrettspraksis åpent? Åpne spørsmål fremmer åpenhet og kobler forbrukerne til matkildene deres. Vil dokumentasjon av markedsbesøket visuelt øke engasjementet for kanalen? Grafikk forbedrer læring og tiltrekker seere som søker autentisk, handlingsbart innhold. Bør vi fremheve bærekraftige valg som å redusere emballasje og kjøpe lokalt? Å legge vekt på bærekraft utdanner seere og modellerer ansvarlige vaner. Vil vi planlegge å lage mat med disse ferske funnene og demonstrere trinn for trinn? Matlagingsdemonstrasjoner forvandler ingredienser til læringsmuligheter og smakfulle resultater. Jeg vil legge til den ferske salgsvaren på listen min, kjøpe ansvarlig og forberede en klar, engasjerende oppskriftsdemonstrasjon for seerne våre.